hemma i Stockholm hade jag en massa coola kompisar. Vi hade ett grymt bra band på gång. Sen så bestämmer morsan att vi ska flytta till Norge. Norrmän. Vilken musik smakar de liksom? Ingen. Och här ska vi bo. Ja, här ska vi bo. Men kolla liksom, en stor jordhög. Ja, men det är ju en renovering som är på gång. Men titta på huset. Ja, titta på huset liksom. Åh, vilken luft. Det är lugnt. Det gör inte ont. Bor du här eller? Vi flyttade precis in från Sverige. Ja, gult. Välkommen hit. Ja, visst. Hallå. Hej. Hej! Du glömde din boll. So if you're ready for a thrill, we do not have much time. Alice, watch me now. Like I don't say that. It's the right time to advance. So let's take a chance. Come on, come on, come on. We gotta make a channel. Der får mye strikk I laget. Komprimerer. Ja, det bra! Det bra, Pitte! Thomas, har du klart å holde den der linja? Mer enn 10 sekunder, da! Det ikke noen Paul. Der kjelleren, der kan du ha en sånn her øvningslokal med ditt band. Mamma, jeg tror ikke bandet tok hit fra Stockholm for å repa. Nei, nei, men du kunne starte et nytt band. Nå får du faktisk forsøke å passe inn her litt. Åh, Gud, hva fint det er. Bra! Hold kjent nå, gutter! Vi gjør bedre! Søke på mål! Hallo? Hei! Har du purt her, eller? Det er jo en tekning. Men har du ikke fantasi, eller? Hadde du vært på ordentlig, hadde du purt her, da? Gutter! Forestill deg en dame som henne. Som står rett foran oss nå. Store pupper og våt som faen. Og så er hun klar til å knulles. Hadde du purt av da? Det vet jeg ikke. vet du ikke? Er du homo? Nei. Nei, det er helt greit hvis du er homo, altså. Nei, men det er ikke. Det er helt greit. Altså, bare holde deg unna og sånn. My tunnel of love. Tunnel of love. Mener du rumpan? Du er homo, du? Hva? Nei, Stian. Lukas. Jeg er assistenttrener, da. Før laget her, med fatteren der borte. Stian! Vann! Oi, faen.